Norske mann i hus og hytte er ei bok som tar for seg de fineste, rareste og morsomste saker fra norske lokalaviser under den største krisen som Norge har stått i siden krigen. Jeg har ganske mange eksempler i boka, men det var liksom ett sånn der som på BADesken-kontoen på Instagram tok helt av. Det er om Reidar og Reidun, som har vært gift i mange, mange, mange år, over 50 år. Reidun bor på et eldrehjem oppe i Trøndelag, og når koronaen kom, så stengte de det. Og da, en Reidar som bor hjemme, han fikk da ikke besøke kjæringa si, som er kjempetrist i seg selv, fordi de var redde for smitte. Og hun hadde bursdag, og han ville jo hylle både hun og samlivet de har hatt sammen. Så han tok med seg trekspillet og stelte seg utenfor helseheimen og spilte. Jeg felte litt av tåret da, og det er første gang jeg har grinet på en sånn positiv måte av trekspill, tror jeg.